tak einans an festischen Teil. Einans an festischen Teil. Los
Hallo. Hjertelig velkommen og møte i kveld her i Høtlene. Nå vi sitter og holder samfunnsmøtene her oppe. Velkommen. Og kåre fer nå, jeg begynner vi, Ebenezer kåre, jeg synes jeg sannsyn stormenne og konger, år og lærer i Gjørst av John W. Peterson, og tøyt over Simon Absalonsen. Ja, og vi takker først av Felagssangen, så en annen fer, hjertelig velkommen og møte i kveld. Og vi omframt vi tar Felagssang, taler, vittnesbord, og så har vi et sanglodøkker fra Sveine Preskare og Ebenezer kåre som vi tar ved 18 for åkken. Og badene ansynger til dette møte, og det høyre min tar man gonger inn, venstre min med, og nere under her, tek man trappene nere under her. Og badnansingen for bøten under skolealdre. Og så det også det gledelig at vi kunne fylle alt de som ikke har hatt mulighet å komme her i kveld, at dette kan suttjes beinleis av nettene, fra evangeliske røttene og heimasøyene trutjafortvive.evr.fo og at et la lorsta beinleis i lintene. Og vi takker
innerliga för hända möjligheten och för allt det arbete som vi har lagt ut här. Tack till dig och för det. Vi får så till första fällsange nummer 94. Där vi och nucho sangbokos folks. Min hyre går här ner. Ja, da nå har vi börjat vid bön så får vi ett sang från Svein och präskare. Och jag vill läsa ett ord först i Lukas kapitel. Lukas kapitel 15, vers 6. Jesus som är ett lycknelse här. Jag säger till er, således skal være glede i himle en syndere og i vender vi, mer enn 95 rettvis som ikke tørver omvending. Og da jeg også sier at hvis det var øvet, og tog bedre er det ikke til, Jesus kommer ikke en løpnelse som sier at tar 95 sier var ok, at det var nok for han. En var bostrumester. Det var ikke så at det var her vi at en er bostrumester. Jeg har 95 etter. Takk Gud at her er ikke hans hjerte. Han vil ikke missa at han øyne, sier han. Og tog gjør han seg åmerk. Han gjør seg åmerk å finne det. Og med den andre vi har som møte, som vi kunne takke Gud for at vi tar mulighet å kunne samles her. Og hese muligheten at vi lengt ut om hese vegger her, vi strømmingene. Til de som ikke har mulighet å være her,
som ikke har møte på møte og kom her. Et eller som av tilvilt kommer fram og det. Her møter god dere. Og at så dyrer bare til en sal at hon kastar Jesus i krossstegen. Og om det bäst to, den ena salen som vender vi over funnen, og her vi klar til anleggene og møte gode, som i skriften for disse støvnene, at vi er klar å møte gode, så det alle støvnene verst. Skal vi begynne ved bønn. Takk Gud. Takk for disse løtene, og vi begynner med to signar løtene for dere, bare vi som støtt her, og alle rundt som vi, og få glede av bådskapen som kommer frem her i kveld. Og jeg ber om at alt som fører frem til tøyne ære og god. I Jesu navn, amen. Ja. Så er det ikke. Ja, jeg synes ikke Sanchon så rest han langt bortstår. Sier til reier å møte gode tøynen i skriften, og jeg satt og hoksa i at hva det første jeg gjør. Jeg halte at en stor snavesteiner at menneska frelser ofta seg sjølva dette ut av grøvene, at bytja av egna rattvise, egen verk, egna kvalitet, og alt stender bare vi og vestnar. Gode viner som lortar, stakka i kveld, og hikk bortor fra det sjølva, ivra frelsar. Det var omgående være at landet er gode at du skulle frelsa til sjølvan, eller at du skulle i egnan kvalitet standa i for gode. Det her alt fadlån og koma forstått. Måtte det ta så være nå, og hers evangeliska møte, at du vent i egene fra det sjølvan ut av hinn. Krosson her som Jesus hekk. Så en så Moses reiste opp armen i øyeversene, så skal menneskesåner være lettere opp, for jeg kvart han som tror skal ha utløy i hånden. Sørst du skal hitja iver av sånn gods av Golgata krosset, tog at god elsker jeg til heimon, at han gav sånn i en einborna, for jeg kvart han, og tror av han, skal ikke fortapast, men heva et utløy. Jeg sa reistan langt bortur, ein vanvirtan kross, eit merke bunslår, og jeg elsker tan kross, in elska jeg hek, og at synden la honom ta. Synger vi, kom? Jeg elsker in vanvirta kross, mun sa, vår frelsona seg. Halte med til in vanvirta kross, og han
krossur som vann virtur brekka vore så heilt han betrevor er sær Tu ja Jesus kvært fekt at bæra tan kross jeg var domoren og synden tja mer jeg elsker vanvirta kross mun sal Evur frels og nasser Halte med til en vanvirta kross Og han bøyte vid grunn og einde At du krossor Det fargaie blåe så dårst Hvor vekur, hvor kærur du Du ja tær vært Jesus In sigurinn vann Som heilaja og reinan med kjær Jeg elsker en vanvirta kross Mun sal Evur frels og nasser Halte med til en vanvirta kross Og han bøyte vid grunn og einde At du vann virte krossur Læt aldri neinde Mer skammast at bæra du spott Inntil Jesus skal turska I seinasta tar Av tu eia som vangan vær vått Jeg elsker en vanvirta kross mun sal Evur frels og nasser Halte med til en vanvirta kross Og han bøyte vid grunn og einde Og han bøyte vid grunn og einde Takk for det, Svein. Så får vi ta fyrir talene, Høgne Johansen, Joshua. Kvalitet. Evne av stevnene det møter gode. Og jeg leser for nylig et uttalelse fra hemskjende fysikeren Stephen Hawking, som sier at I hans arbeid har han alltid forsket seg av grensene mittlen god og den fysiske heimen.
Men sen han valgte at halda seg hese med grensene. Og fysikken. Og jeg også er alvara. Alvara. Du har grensen, du har ersta grensen, og du veler ikke takke det store stiget. I rom. Jeg nå så styr om alt okkara vit, alla vitan, alla vysint, alla tilvera. Og verleis tanna vit forsøkken öll somol og hans grensene, noks avhaldande. Og vi tar öll målegan at stå i rom og at oppleva god. Vi var ikke født til det, det gris kjøkken forkjent til det. Vi må trakke iver, og mange har ångat det gjørst det. En av mange som kallar seg kristen har ångat det gjørst det, en av mange som gengar møte i kyrkja har ångat det gjørst det. Men ta du gjer til, og jeg vet det fra meg selv, ta du gjer til, så vil du ångat din sam i atter. Ångat du. Ungen møter god og vil den samme atter. Og så ikke togene har vi vært omøtelig opptidgen av at femål metaforen eller myndatalen i Bibelen. Og til myndene eller metaforen av ljøse og mysker. Som ombås her motstridende partene i Bibelen. Og Johannes apostelen, som han lærer fra Jesus her, han skriver at god er ljøs og ikke mysker er i honom. God er ljøs og ikke mysker i honom. Og da mener ikke vi tvær lykkes titler motstridende krefter som bergast, til ikke kan avprøve god til å mulighet. Men det viser bare at selv om ljøse er, og god er ljøs, og så er mysker reisende, skjønner jeg. Og til mysker er ikke god, og det er ikke god, det er god ikke parster myskeren, og ikke mysker er god. Og Jakob som bare Jesus som skriver Jakobsbrev sier at god kvart er frastar, eller vi er frastavur. God utanfyr. At det er myskre. Til god er ljøs, og god er absolutt regner, og god er absolutt gåer, og han er fullkomna skilter fra. Her er myskre, men myskre eksisterer. Og vi får ikke det fulle myndene ur Bibelen, men man ser det at disse ganger ut fra gode. Han er tilværen, skapanen. Og Bibelen lyste vi imenskålen mynden, tilværen, dimensjonen. Og vi vet bare at og i skapanen her finnes det mysker. Som må stjerne. Her er mysker. Kvita er det ikke evne i kveld, det kommer ikke snart, men vi er uja sånn her. Jeg og to er parster av sånn her. Og vi opplever mysker til fullnar. Vi opplever det som god ikke er. Og sånt det. Vi opplever det som god ikke er. Og det som ikke er av gode. Og det er en katastrofe for akkurat liv. Så lyser Orkots støvna. Og så vi leser gjennom Orkots, så lærer vi mer om et ljøse myskre, og vi leser om tjona og Israel som god velser ut. Han skal oppbære seg gjennom gjennom profeter, gjennom årsøkter, gjennom Jesus. Og det var myskere, og det var barske tøyer til Gud valgte det tjåene ut, og Gud gjør dem lovene, sier Moselovene, som rykker helt perfekt for det tøyene, og det er omstøvende, og det er feltje, men hun var brutal, eggvislig, rettelig eggvislig for akkurat tøy, og mest bare kontroll i denne tøy som vi er rent kaos, og da man leste også man, hvor vil Gud åpenbære sånn ikke? En god som er god, en god som er ljøs, hvor vil han åpenbære lovene? Som er så eggvislig. Og som man leser, hvor leser man av god for, at god åpenbærer, at det er kommet en nudgelov. Det er bare en nudgelov, sier han. Ikke så var det bokalov som Moseloven, vi hørte han og refsing, og nekvån loven som kontrollerer øtlen, men god sjølver, som er ljøs, skal gjøre, og i menneskene en innere brøyting, vi sier det anda, Gud skal selv skrive lovene i akkurat hjørste, sier han, og Gud skal selv gjøre at vi halter hans standard, altså han skal selv gjøre at vi
brøytas, han skal sjálfur gjera det, det som loven ikke kunne gjera i okkon, det skal han gjera i okkon med sin anda. Og så er man oppdager at han da loven som Gud gav Israels falskje, hon kanskje ikke fullnar ombord. God i hans er full natur og ljøse. Men hon bor okkur som menneske. Okkara støv og hvordan hør og synder vi der. Hvordan mørker styr okkara liv, okkara tjonabond, okkara familier, okkara samfunn, okkara avgjør, og hvordan hukse er mørkere. Og så kommer ljøse, så vet. Så kommer ljøse, og Johannes skriver i sin evangeliet at et sanna ljøse som er Jesus, det som lyser i alle mennesker, skulle nu komme i heimen. Nu er han kommer da. Nei, 118 lovene kommer. Nu kommer ljøse, vil ljøsen i heimen. Det som ombår god, verlige. Og det første som Jesus gjør han kommer til at lær det synder om ljøse. Han lær det om ljøse. Han lær det med et annet her. Han sier at selv er vi en spekfører. De skulle arva hjørna. Selv er de som hungrer og tyster til rattvise. De skal være metta. Selv er det miskunnsomme. De skal finne miskunn. Selv er det hjertareino. De skal sørge god. Selv er de som får frigjøle. De skal kalles bødengods. Selv er de som være etsøkt for rattvise skuld. Du rydde himmel og Jesu tarra. Og så vi er det har sagt det i lovene, eia for eia og tann for tann, men jeg sier til hon, slær han til hon høyre venka, så vent hon henne vi. Vi er, sier han, det har sagt det, du skal elska nasta tøyen og heta fudgjenda tøyen, som er pura logisk, skjønnet? Men jeg sier til hon, elsker fudgjenda tikkara, og sikken teg som banna tikkun, og gjer dem godt som herra tikkun, og bi for teimen i hoa tikkun, og søkja tikkun. Og så leser man vi er, her blir dere lømmes ikke søkja okkar ekna, søkja og heier fra menneskjon. Helst vi gjør god ting, ønsker folk skulle elske okkar fyrir det, og okkar fyrir det. Han lærer okkar at vi skulle fyrirgjeva enda okkar fudgjendon, så at færre kan fyrirgjeva okkar. Han lærer at vi da er mektig i svonko, gjeva innevestelig heimleiso, vi gjør det sjuko, det som sier det fangsle, og gjør måne løyving til dem som løy og strøyast. Jesus er radikaler dit. Han da lærer han kolvelt i heimen. Han kolvelt i heimen. Men at det her er ljøse. Og for hvor jeg sier han legger den til at vi er ikke stora, øttast, herta, vi er negativ, at høyre myrk noen til. Vi er nøgt, takksom, positiv, fyrirgjevande, det høyre ljøs noen til. Og jeg var lest til å sitte her og hukse hårst, kjide bare at hattar god. Det såleis god verliga, av natura. Og så er det ikke for dem, og for åkken eisne, at omøvelet. Han kan leva til ljøs ut. Jeg lever i myrsk, skjønnet. Jeg er bonden av myrskene. Og vi strøys i meg selv, og andre, og min mekka, og mine bøtt, og min familie, og det har ringt, og jeg hette, vi svitje, og andre svitje med, og jeg hette i fyrir tida, og jeg øts for min løyve, øts for den i morgen, jeg øts for framtøyene, jeg styrer for rokningen, jeg styrer om pøyne i bøtjen, jeg styrer for ringen tøyenden, jeg styrer for heimen og naturen og daltingene, og skåene brenner i bensje for tøy, og jeg bensje til ringen personer, jeg får sprøtt på sjåvan, og jeg får sprøtt omstående. At det støvann, vi skjønner ikke. At det er myrskre. Johannes sier god er ljøs, og ikke myrsker er og i honom. Men Gud sier at der han kommer, det han skal bygge sitt versk og i okken. Men tog sier Jesus at han sier, jeg er veveren, og jeg er sannleggen, og jeg er løyve. Og ungen kommer til feiren utan jøknon med. Altså, ungen kommer til ljøse, ungen opplever ljøse utan jøknon med. Altså, Jesus lærte ikke om ljøse,
Men så lett meg for at det til ljøse. Så for ljøse eist er forvandla tøtt liv. Så det lever i ljøsen. Og du kan vise andre ljøse. Og stått en evangeliet at Jesus gav sitt liv og døy for akkurat synd. Synd det som det er som det er ønta det er som jeg kom inn på akkurat maten som binder oss til myrskre og som skiller oss fra ljøsen. Det Jesus døy for akkurat synd det er løst igjen oss. Fra sånn her. Og Orgus lærte at omprøv i munnen og gjottar Jesus som herra uten løyve. Og trusle hjertan av god, reist opp fra en deion, så skal du være frelstur. Frelstur er dette ljøse, som du opplever til at du kommer inn i ljøse. Frelstur er ikke spæra at han dagen er lett i denne heimen etter meg, og ferdig til nekka som er overhånds nek betre, her som god ombera seg, og han er ikke vanlig ljøse, og er ljøse. Men frelstur byrjar til ljøse, byrjar langt her til løtna. Jeg tar ikke mål i hånden. Og god byrjar sutt versk. Og jeg må leve. Og jeg kan leve det her som Jesus lærte. Jeg kan leve det her. Og som det. Jeg kan leve det her. Men det krever at du tror. Det krever at du vender vi. For den synd til en løyve, og du gjør han til et løyv, til en fremtid, ved de enda malige av fylltjonen, alt et løyv, og livet ut hans rantur, hans raljøs til en løyve. Paul skriver en som brøven såleis, han sier at God gjør dere for å få parst, og i arvalot dine heilige, og i ljøsnen. God gjør meg for at liva, og jeg som ljøsen. Lukk som det. Gå større han til han skriver hvor til jeg god reiv okkon fra valgte myrskursens. Avers da. God reiv meg fra valgte myrskursens, så jeg har foreleggende liva i ljøsen. Du tryggvande, du som fyllte Jesus. God reiv det ut ur myrskursens. God sette det i ljøse. God gav der foreleggende liva. Det er ljøsen som er rydtje. Rydtje Guds leser vi rettvise, frier, glede, og i hele andan. At her ljøse, at symptomene av ljøsen. God gjør det foran for å gjøre opp vi at han myrskre. Skal vi enda på denne veien. Du sitter mulig her, og du opplever løtene myrskre. Du opplever myrskre. Det er alt det som ljøs ikke er. Det er alt det som god ikke er. Det er det som god ikke ser til frelse fra. Og til myrskre, du opplever åren i Adam. Det er det som spår og i te til et ungkvar, til en familie, til tjonapant. Og Jesus sier at han er leier for det og er sin undergeng. Og god ikke i kveld er sett til fryan. Verlig fryan. Og det lukker mye om du ikke har møtt alt det løy og litt, om du kallar det kristan og tryggvan litt, til bruk for å komme inn i ljøse i kveld. Ganske mange her har ikke møtt alt det løy, alt det løy det ikke i myrskenen. Til bruk for å trekke rom i kveld. Og det måle kveld som møter byrja, som møter køyrer, vi er at du bør oppleve okkur for et trangje jøknen til et liv. Et eller annet for et trangje jøknen til et liv. At her er andegods som arbeider. Lett ikke til affære. Til andegods arbeider. Og i ter. Kan jeg kveld, og Arne ende nå, ikke der, til at jeg kan stige i rom. Jeg kan stige i rom. Ikke holde det her som er i marsje. Det er som hes med marsjet er fra gonger. Og det største av mørskene. Med støy i rom.
Her du møter gode. Og du kan vel oppleva god. Vel oppleva god. Vel oppleva god. Jeg vet ikke mange kan ikke oppleva god, men vel oppleva god. Og da du opplever god, du vil ikke personer etter. Det er ikke samme etter. Du han renset det. Han setter i fralse. Han gjør det heilan etter. Så du kan være ute kveld som en nødje personer. Og Paulus skriver at en brev, han sier at han som en kristen, som i Kristus, handler hon en nødje skapninger. Det enda mal, det enda mal. Visst her. God ikke brøyda tøyt liv. God ikke du skal oppleva ljøse versus myrskernom. Og leva ljøse i myrskernom. God ikke du skal gjøre nødje skapninger. Det gamla til fer. Visst det enda malet, det gamla til fer. Oppastender nytt liv, nødje personer. For enda nå, man god gjør det styrke kveld, teker det stige. Ikke for herifra som du kom. Det er det viktige. Jeg vet ikke hvordan du kom. Du kom kanskje ofrelster. Du omgått oppleva godt. Du kom kanskje som en, jeg sier en navnkristen. Du gikk vi heit noen kristen. Du kanskje ikke møte alt livet i kyrkjer. Du kanskje døpte reisende, men du omgått vel oppleva. Det her. Og du løy vise deg. Du løy vise deg. Det er sikkvandig. Til strøyes vi som det er hos her. Jeg vet ikke hvordan det kom, men i kveld for jeg stedet Ørvise. Ok? Fest Ørvise. Det er en ekfer som kan ta seg, vet du, og bia sammen, vet du, og bia fire der. Ikke smejas, ikke benchen, men Arne for stedet i kveld. For jeg sitter ikke oppklare. Det er det som er veldig galdant. Veldig galdant. Det er ikke mer tøytning. Det er sånn heime. At en sal er ok. Og det er vel til en sal. Må god signa årsrytt, og ene kvann i Jesu navn. Amen. Takk for Høgne. Vi får takke en fellagssang, og vi reiser oss. Til sangen Jesus skal få haksta heier. Nummer 390 i Nødje sang på Guds folks. Ja, vi reiser oss til Sinjan Tverfri Jøknon, og at han har hettet kåre, så får vi vittnesbord fra Kristo Åthammer.
Krista, ikke så vel. God kveld alt sammen. Da jeg ble spurt om at jeg var vittnesbord her i kveld, så var det prompte, nei. Men Herren sier beina ved kvæt. Så jeg ena for har sagt ved Herren at om akkur blir meg her i vittnesbord skal du skje nei. Så at Herren har gjort så nekk for meg, så jeg må slippe å fortelle. Og hver annars skal fortelle om hva han gjør for meg at han er. Men jeg føler meg øyelig av veikene stand til her, fremmefør til Konetland. Jeg var 15 år, første ferie minnes det, Herren virkelig kattlet jeg meg. Det var et annet jolakveld. Jeg var inne til nabekvinn tjåkon, Nils og Ditten i Lang. De bor bare til vi av. Og de hadde handel, og de var øyelig gave med, og de 8 siner, men unga døtter, kanskje det var tog at de alltid hadde særlig plass i hjertan til Teimen, og de alltid har ått i munnen hjertan. Hetta kvöldet, nu kommer Johan, sånne der av man. Han skulle i handelen etter omkring, tog inn i Tjadheimon, heima ved hus, til Hanne i hånden. Vi har fullt hus av ungkom følge. Og det åtte ikke nok inne, ta jeg godt av en handel, for i Anna Jolakveld. Ta var han ikke handler opp når Anna Jolakveld. Jeg minnes at Johan, han bjør meg vi hjem til hus, og jeg kjente nekvat hjemme som så til jeg. Så at det ofte var datta til dem og eisene, og jeg kom i sundagsskolen ofte i Ebenezer. Og vi hadde en øyelig gode løte her. Vi sunket, og vi flette, og vi spalte spøl, og så fikk vi nok også godt fra han i etter eisene. Jeg følte etter kveld at disse unge som var i midtelen åtte når jeg selv, som jeg ikke åtte. Og da kom en langsel av meg, og jeg visste ikke ordentlig hva det var. Jeg får hjem, og tog en jack, og i marsmåned, dette var Anna Jolakveld, i marsmåned, da var skjermøter i Ebenezer. Jeg fikk en innbjøring fra omkring, at Operasjon Josva, som var velmakende i Danmark, var hjem og møter, og jeg får etter oss møtene. Og jeg minnes at det ble tåset ut fra Rønbrand og 3-3-20. Alle var sinta, og de måtte fatte stort gods. Dette talet så sterkt til meg, men jeg visste ikke hva det skulle gjøre vidt. Så jeg var hjem, og jeg var til sanger etter kveldet. Men tankene ble vi av her. Og jeg visste, jeg har ångan å fære til Asperger. Da hørte jeg en rødt, det var snettet, men jeg hørte en rødt som sier, Krista, du vet hva du er å gjøre. Du har hørt det så ofte. Du vet hva du er å gjøre. Og jeg får fram og legger meg knæ, og jeg ber Jesus om å komme i mitt hjerte. Og jeg ber han og takker i honom for alt det som han har gjort for meg. Jeg fylltes ved en sånn med glede, men jeg har ikke å si det for. Du har med tjokken her ved til at jeg var samband med god noe som var personlig, mellom meg og god og ångan annen. Og jeg visste at hvis jeg får inn og benket på og vakte mamma mine, så skilte hun ikke hva det mente vi. Men jeg kunne slett ikke sovne, jeg var så glad. Det var som det boblet inn i meg. Så at mamma legde kjøtt mest til at det var hentet akkurat. Dette var vikskiften og langt torskveldet, så får jeg om man i Ebenezer, for jeg visste at fra han i Johan Vangat og flere og omkring ørevinkene som jeg har, at sangkåret øver i takk kveldet. Jeg får støttelig inn og sett meg nok slatterlig av lust. Men skottesen som stod og øver i kåren, og han oppdaget jeg kjøttet, her skjedde noe helt rett. Og han spurte sikkert omkring hvor det var, og kom så etter å helse på meg. Så sier han, har du hoa kommet i kåret? Og så kunne jeg atle, jeg er hoa kommet i kåret. Ja, sier han, men det kreves eit, og det at du har tid mot de herrene som til noen personlige frelse. Til annars kan du ikke synge
om den bådskap som vi synes om. Jo, man sier, jeg frelst. Og det var første fer at jeg kunne gjøre Jesus som Herre i for nok snøren. Og det var så størst for meg. Jeg kom så i kåret av kveldet, og det var med en stor skikning i kjøkken løyve. Jeg møtte mannen og Jean-Marc Georg her. Vi giftes 5 år siden. Da jeg var 16 år gammel, da får jeg av skolen i København. Resten skolen begynte i 1. september, akkurat om det måneden til kristne stod, begynte i verksøyt. Ute i Amager. Og vi var 4 tryggvande jenter som var fra husholdsskolen sammen, så hver frutja kveld så får vi ut i kristna stova. Sammen med nekkon øron ungkon som samleist her, og det var så spennende at det nødja tiltaket. Og jeg minnes sånn jeg var gått løter, og særlig om kvelden da vi var ved heim, vi bobla jo, vi hadde sånt, vi hadde fyllt tanken av å være det svarste København. Vi var i kristna stod og funket et godt år, og vi sunket så underfullt sanje. At da vi kom i bussen så kunne vi ofte ikke stia. Så vi sunket her, flere ratter. Danskerne hadde nok ikke opplevd så før. Det så de ungdommer som frutja kveld på det. Altså, det var sikkert helt det som jeg var fullt. Vi var så fyllt i antan. Men jeg minnes angant jeg nærkere etter at vi skulle tia. Men vi fikk en smil av en fra feltet som kom inn i bussen og som får ut. Dette var en underfull tøy. Kveld i Arne skulle til København. For det nian, jeg sier farvel opp til Androslån. Jeg er oppvaksen i naplanen her, Laksepsargøtte. Og da jeg ble frelst, så ble Andros heim et av noen antall i heimen. Jeg var alltid velkommen her, at sove, et lenne måltøy, jeg følte meg så vel, eisen her. Så jeg måtte nian og sier farvel. Andro var selv av veikor, men yngst jeg kom nere av loften og hette kvölde for jeg sier farvel ordentligt. Jeg skulle ikke si farvel ved han, men han var litt kjent i en her sång. Så det ledde han nere av loften. Han satt her i stovene sammen med meg, og William og Anloffa, og de var jo klær til at jeg skulle si farvel. Men Andro, han hei sånn jeg på hjertet, men han fikk ikke år fram. Jeg sa hvordan han hei det, og han sa at ikke langt, så følte han ikke klare, så han ville opp etter loft. Så han reiste seg, og jeg fer over til han, og da teker han tvers om. Fast tvers om. Jeg som vet ikke likende, med likanlige, men sterskere i antan. Han fikk sånn ekva kraft, at jeg følte at det klemmer så fast. Og medan han helter om meg en av løte, så alt det som andre vil si av meg, og han for utverende, det følte jeg, og jeg som klemmer nå. Det ble fyllt med alt løyve. At det klemmer var mer verst enn 1000 år. Jeg kunne ikke finne noe bedre ved meg alene. Og det var eisen mynt meg av at det er ikke nøy å tjåken alltid å si som jeg. Et smil, et gående det, et lite klem, sier ofte noe mer enn et år til vi møtes. Jeg minnes særlig vel, Kristin i Olvarhusen. Hun var en så livsglad kvinne, som huset alltid stod oppe i. I min badenheime var ikke alltid så nevnt. Men her var alltid oppe. Jeg kunne alltid få inn og få et smil, et klem, eller en drekke noen, et prat. Da Kirsten var blevet sin til veik, og vi kom til Lågara bygva her som jeg arbeidet i køkenen, så vi møttes ofte, og hadde noen gode samrøver. Så endte en av dagen, det var Arne og ble så veik at hun av minne for, så sier hun, Krista, det er så deilig å møte deg. Du vil jakke noen sånn ekv. Du finnes sånne knops av en, men du gjør meg alltid et smil. Og du er alltid glad, og kan ta seg og si meg noe godt. Dette gav meg noe sånn ekv, at jeg, selv om
kanskje omstående ikke var så gode at jeg kunne gjøre henne til. Jeg synes at hun som hun har givet mer om en ungdom. Som sagt, så ble vi gift ved Georg, og vi fikk et så deilig bøtt, og vi hadde et deiligt liv sammen. Jeg følte at livet var virkelig deiligt. Og jeg følte at Herren var ved meg i øtlen, veien i motgang og vikgang. Men man ble en verre tjuker første fer, langt i 2005. Han var akkurat litt holdt så kjøre gammel. Han smattet om, og vi får nye til han skulle opereres. Han er en svulst av hjernen og søtte det. Og alt får jeg be for dere. Be her, Danmark og Norge og England, alle sånne her som ikke har familie i Amerika. Og alle sånne boede for dere. Og kveld i Arenke skulle operere, så sier han igjen den uslenske laknen. Du kan godt operere meg, men jeg har ikke her en lek. Laknen kikker på han. Hva mener du? Jo, altså, her har vi sånne folk som har biet for meg. Så jeg trykker ikke på at du finner lek. Ja, vi får se, sier laknen. Og det var ondfullt. Han vakna i neste dag, kommer laknen inn, så sier han, det så frukst ut. Men vi fikk noe deilig år at han hadde det. Georg som har vært en øye stille med over, ble knapt så fryer at han stod til alderstålet. Det har jeg faktisk ikke opplevd året. Og han vittnet i alle stedene her som han kom, og det store som jeg hentet honom. Eisen, operasjonene og frelsene. Da jeg ble han så sjukker etter, og da har han finnet kreft i heiland, og vittnet jeg. Og i januar 2012 tok Herren han hjem i dørtene. Jeg har vært i hakste tinton, og jeg har vært i djupaste delen. Og jeg kan si av David i Salma 139, 1-6. Herre, du rannsakar meg og kjenner meg. Du veist når jeg sitter og når jeg stande. Du skiler hoksaner mine lenkan ved. Du vil greie av hver genge eller Lidje, og alle veier mine kjenner til å gjøtla. Du er en åri til av munnen mine, ja, ta veist du til fullner, Herre. Attanifra og framanifra helder du tvørster om meg. Og du legger håndtøyne av meg, at skilja til mer og underfullt. Det høgt, jeg det ikke mentor. Det godt å vite hva vi enda skulle gjøre noen. Her har folk. Så Herren vi i øtland. Og det gjør at vi ment at vi gjør noe til som vi skulle møte. Vi først kan ta tid som om Herren har glemt dere. Alt tungt å møte meg ikke. Det er godt å få oss her en stille løt. Fær innfor Herren og alt stilt. Og lade Herren tåse, og to tåse vi ham. Særlig å være still og lusta. Så at du kan få kraft, og så at vi äta, og så finner jeg kraft å fære å gjøre. Det stender Filippelbraun 4, 6 og 6, stor i ankom 4. Når jeg lette i øtlån til som tid ikke kommer fram for god i avkattlende bøn ved tøkk, så skal frie god som styr opp om alt vidt, værveide gjørster og hoksende tikkere. Heimse, Herre byr okken om ikke store. Men i det det vi nek som ganger rundt og store. Vi bensje for alle møvlige. Og nek røyne å leite seg glede og fri og i hapsens meldre. Men hans gleden så stokkot, og værer ikke særlig alene. Det bare Herren Jesus som kan gjøre deg fri. Fra store og du som skal møte deg og mer. Det stender i Filippbraun og store omkom 4. Vist til det. Store omkom 4. Lät ju ötlån till som tid inte ska komma fram för god tid och kattlan och bån vid tak.
om du er inn her og ikke har tid støve til hva du vil være i avleggene, så venter til Herren. Be han komme i hjertet ditt. Og takk honom for alt det som han gjør til Golgata for til og med. Så skal du få virkelig finne fri. Jeg sier ikke at du ikke åker til store, men fær til Herren, og han hjelper deg. Om du sitter her, eller at du sender hjemme framfor skjermen, så tek han avgjør, det er alvorlig. Herren er nær, det har jeg sagt til deg hver, men han er nærmere det enn han er gjør. Herren har jo ikke løyvet givet meg nekvann sang og hjärsta. Han har jo vakt meg ved sanget da jeg har vært lengt nere. Han har fyllt meg ved takkar sanget da jeg har vært oppi av tøndene. Og han har fyllt meg ved sanget da jeg har vært djupast av delen. En av disse sangene er «Mengan koma rundt der tøyer». Året det har vært Mose Lester Gjerst og tøtt over Ingolver Rasmussen. Første verset sier at de gamle tøyingene som vi synes i kveld. Mengan koma rundt der tøyer som er færest det om det. Sorg og pøyna kunne gjerast til et tungligt sorgarle. Men ein tryggleika i eie. Herren værar møyna sal, og til honom er kraft som bæra mål. Ja, han nøyen er åmålt og fri. Karlags hånden så ævenlig av vi. Og nå gledes med sal. Tog jeg veit at Guds nøye er åmålt og fri. Takk imot den, jeg ser nøye som er åmålt og fri i kveld. Jeg ber til om. Vi får nå høre kåre sin kjente sannsyn. Takk for.
Så tackar vi den felaksangatter. Som en förver goddomskälta. Och han är nummer 534 vid sångbok hos folk. Som en förver goddomskälta. Så får vi tala från Sönningaloftet.
Jeg helt angre annars skulle dra æren inn nu, men man er så ofta tisjen av øle at tek man bestå under. Da jeg kom inn i kveld, så rente jeg meg en svartan mur her ute. Og jeg kan ikke si at det var akkurat mot å renne meg en svartan mur. Men vi ber ikke en miskanbåskap, vi ber en jausanbåskap, båskapen om Kristus, Jesus og frelsere okkara. Her nek brøtt i utdragene til dem, så i fjør, vi var her, og så det må også takke vi til brøydinger som Men alt kan det se deg om, Jesus Kristus brøydest aldri. Han den samme utgjør, og i det, til atler tøyer. Jeg fikk en gajol fra min gode vinne, Sankarne Sore, Svein, og han mynte meg an ekka som jeg selv har fortalt henne for denne søv, og det var at det var en prester som skulle tale en stedene, og ja, han platte gjøre til at han fikk seg en gajol, og så tog han gajol i munnen og leide innenfor med vørrene, og han talte inntil gajolet ved brann. Men så enda en så stekket han ikke atter, men ta han finner en knapp på seg for. Men dette altså en gajol som jeg får meg nå, og så jeg kom jeg stekket atter, det går tog. Navnet av 16 år gamle Grete Thunberg i det kjent om Atlanheim. En jenta som bebarat for de ørkjemlande støvene av vevlagsøkene. Hun mynden av dagsens styrande atterlig. Og jeg vil lusta etter ta imun døper og framtøyer utliten av omkvarvesøkene som visendamenn og granskarar har lagt ut i milar kring Atlanheim. Fyrr var det Guds års prætikomen, og vi var skulder at være domadags predikantar. Men nå det visendamenn heimsins, som har avløst og boa i gjeraren enda, at allheims dolkingen ikke stekkar så ganger gjør en kjøttgrunnar. Båskaper torra verur i det ikke skulder som domadagstalur, men verur ferniseraver i høytenen uisend. Og i 60 år når kjøpte jeg meg en bok, så snøkt sagt bær navnet domadagur. Og jeg skriver breska rithøvendene Gordon Ruttery Taylor. Langt å ta vær og hetta ein tandeplaste båskapur nekran tui hav lyse. Hon ber navnet dømadavur vi og høyur masiast. Alt derpust vandamal av öllun ötjun og nekv folk færa kjøtt av vera hjørne. Dolkingen overhånds, utspreingen høtter, hiten høtter, hever som en koster. Ikke ende av derpåskikkene utsøkene i hese bøk, og i bøken som i det var skrivet. Anker å si til at slik tøyende rea folk, og rea ungfolk, og kanskje særstaklige slik som Grete Thunberg, og som jeg har skilt, hever en viføddan salarlig en vøykløyka. Båskaper okkara ikke heimsens båskaper. Han ikke dæper og vannleiser. Nei, vi ber båskapen om Jesus. Vi ber båskapen om en evig og en livande vøn, som Herren hever lagt i millionatals hjørsto kring Atlanheimen. Og som en av akkurat farne og største evangeliske båberen hele landet, Isker og Øyne Sand, Victor Daniels. Høyre nå båskapen gamla om all større glede,
Båskap og i djeva kan følge lusmøt og meie. Føtter nå frelsaren sterske og i gjer, eten av vånleison veie. Høyr til at ho arme som tardur av ivan og gonger. Ikkje ter nøydest at trilva og i myskren og langer. Her kanst du få stidla av djupast og tra, jaua skal slittna i stronker. Høyr til at ho rasslunar træler og i trøttur man fjakka, dei rasslan dyrve og vøvn under føtter man trakka. Høyr nu han, som iver deian og vann, sette sin fot av hans nakka. Høyre til ødl, tikkun ødlun frelsare føtter, høyr til at du unge, og til som gamal og møtter. Høyr nu han, som iver deian og vann, Løy kanst du få frelse og opprøysing nå, frykjørtur vera og grøttur. Halleluja, hette båskaperen. Ja, vinner, hette båskaperen vi ber ut av. Glede, vogn, lusmøt, meie, dyrve, løyv, frelse, grøying og vogn. Billy Graham var en og spurter om han ikke var dæperskykter av ødlom tøym døpt og tøyendun og var høyra kring atlan høymen. Han sverre nei bjerskykter, tøy øy vevn. Paulus skriver til elskar av vinsøyn Timotheus som han lagt til endurføende trygg og han skriver hettar og i det første versen og i første kapitlet og i 4 Timotheus brevet. Han skriver Kristus, vøvn okkara. Og heter det som Bibelen kallar fyrir en livande vøvn. Peter apostel skriver til sine elska og brøver og systrar, og han sier, lova vil være god. Og feir Herre okkara Jesu Krist, som etter stor og miskunnsyne hever endur født okkon til livande vøvn, vi opprøysen Jesu Krist av deion. Det vittnesfasta opprøysen Kristus her av deion som trygden attan for hesa livande vøvn, kære viner her der. Og hver en vøvn, han som tror han skal liva han så døyr. Og en dag stod hin opprystende og livande Jesus Kristus vi sunnum famentalie, 11 måneden av oljefjallen estanfyr i Jerusalem. Han stått framan undan, tala til dere og sagt, hjärsta tikkara øttest ikkje. Tid tryggva av god, men tryggvi av med øysene. Og han fram, og nå ferie borster, at gjøre til konstatler røyer, og ta ferien borster, og heve gjørst til konstatler røyer, kom i atter, og tætje til kudlemoen, så tid skulle være her som og for en vevn. Og for en vevn vinner, hesa livande vevn det vi prater her i kveld. Jeg trygg var god, godt, men ikke nå mye til at du skal nå himmelen. Bibelen sier at hør idlo andaner, tar trygg var gode, og sjelva. Sjelvet over kvalt, sjelvet over for ofratta tøyenten som koma, rekande, kvart den øyneste at det tar vi etter morgen med hjemme ved hus, tar vi etter døvra, et langt kvalte, så må ofratta tøyenter fra en ofratta kjenten hjemme. Men vi ber på fra en øren hjemme. Fra hinnen hjemme som ikke skal kvarva, men som verer i alle ræver, her som god konger, og Jesus Kristus, alfa og omega, Herre. Frelsa ikke i nøkron øren.
Heller ikke nekka annan navn give under himmelen mellom mennesker som vi skulle ha frelst vi bæra Jesus Kristus. Og nu stod Jesus her ved sin edlo og filtermannen, og han får opp til himmels fra tøymon. Og nastan i somme løte stod tvær enklar, som båbærer Guds her, som pregg ur himmelen fra sjølven gode, Jesus var langt og kommet heim. Men ta løte var træt, og søtte vi seg menn, hese Jesus skal komme atter av samme hatt som de så han færa himmels. Kjære tid, Jesus kommer. Han kommer en dag og taker sitt folk heim. Legg mest til at englander kommer nye til hese storande menn her av oljefjallen henda dagen, og styrst og tar vi hese livande vevn at han kommer. Jesus kommer, kære vinner. Han vevn okkara. Han kommer atter, han sviker ikke sitt lyfte, nei. Englander har en underfulla tjeneste ut innan for gode og i himmelen. Englander har angel herrans som røpte Abraham og stekka i hånd og offra Isak. Det var angel herrans som kom til Daniel og bjerga i hånden ut ur eldsånen. Det var angel herrans som bär hyren och bådskapen om frälsare var fötter. Det var en angel som kom och styrste Jesus och i angels hansara och i Getsemane. Det var en angel som bär Filip för ut av vägen i mittlen Jerusalem och Gaza. Det var en angel, Jesus som kungjörde Johannes döpare, Johannes bådskapen ute och i uppenberingen. Englander har en underfulla tjänst. Jeg minnes for noen andre søgjene, en av den ferien som vi så ofte har vært i Israel. Det var jævla aftan, og det var kaldsvarta myrskur. Forseten etla løyeren i Palestina var kommet her til Bethlehem til kvöldet, og trygt der vørene gikk og alt det stendte rundt om, og da vi skulle heimater fra Bethlehem og inn i Israel, ta måtte bilføreren skjete okken av, lengt bostur fra muren og lengt bostur fra, så vi måtte regne finne veien selv. Satt å si at etter kvöldet styrte jeg ikke sørst 4 hesen her. Jeg fører ut av bussen, men utenfor bussen stod en unge dranker. Og han sier, jeg skal løye deg inn om henne menn. Og han fører vi okken som en gauer fereløyere. Tog han okken øll inn og i jøgnen til heila. Ta jeg skulle vende meg av og takke henne for ta var han bostur. Det samfunnet om at det var en angel som Herren har sendt av okkara ved til kveld. Og det var vi alt samfunnet om. Englander fylte okken. Englander skulle bære okken heim en dag her i vinner. Det stender om en mannen som var lagt for føtter Ryka mans, Lukas 16, om i Ryka stender at han døye og han var gjerravur. Men om hin mannen, hin fataka mannen stender at han var av anklon om båren og i fenge Abrahams. Kære viner, kære godsbøten, kære til som kjenner Jesus her i kveld, hatta okkara lotur, hatta okkara vevn, og gjennom myskon og kalsversten heime, som trilvar i myskre, vi har en livande vevn, og Jesus Kristus. Og så det et sted og i Guds åre som jeg elsker fram om, kanskje alle ånder. Og i 10. kapitlet i åpenberingene stender dette underfulle å lese om at ta og i ende tøyer når jeg kommer. Ta jeg alt skal gjøres opp. Ta i hamsens sørste år skriva. Ta i søgnaste bådskaper ferden ut i kjøkken fjellmidlene kanskje mysker og dæper som omkant i avår. Ta lesa vi her og i åpenberingen en bådskap om jaus og om vevn og om løyv. Jeg stender å skrive så løsner. Så sier Johannes,
Så gjerne fikk jeg suttje en større skæra, som ønsken kunde telja, av ødlun tjauun, eisne føringen, av ødlun tjauun, folkun og tungumalen, de stod for hasetnen og lampen, kladd og syar kvitar kyrstlar, og vi palmagrøynen i hånden. De røpte, ja, de røpte. Og der stender at de røpte, vi her er det rødt. Frelsan høyrer god i okkara til, som i hasetnen sitter, og lampen. Hva er det ikke valgsigna og dyrabart? Lampe skal ha høyren, Herren skal ha høyren, da jeg anser at frelsta folk kommer heim. Og så stender hettar som menkan har glett med. Allir englander stod rundt om haset. Allir englander. Jesus sier av krossen at jeg kunne bie Fægir mun og kunne sendt halvlige ånder, det vil si at 72.000 englar har kommet nyer av Golgata og fruja med lesan. Men det gjør han ikke. Og her er alle englander, tar er øysene kommer heim, tar littner viset arbeid her av folk, tar kattler heim, og så Guds folk og samkommende kattler heim, og tar standa rundt om haset under eldstående fyra verner, og tar fotlo og andlig synet og søtt og nifjør haset noen, og tilbøy og god og søtt. Amen. Sikning, dulten, visdommeren, tøtjen, høyren, måtteren og kraften, høyre god i okkara til og i alder og atler over. Vi er to her. Vi er to her med vinner her heima. Du kanst alltid gjørst, så at du kanst være her. Jeg er ferdig å be til sålesner som var sagt i Johanne, at teka en avgjør, velja Jesus. Jeg har en heldig oppleving, eller Birgit, jeg har en heldig oppleving, nekka søyande, for en sunnekvall nekka søyande. Vi valgte å fære norr etter til møte, og vi fører bare for at, kan man si, bare sitte og njøte hese underfulle løt og sammen ved godsbøtene her og tog Men så ble fri vittnesbord. Og så kom det ikke tid, så røste jeg meg opp av vittna om henne han sammen Jesus, Guds lamp. Som jeg tidlig mine synda Golgata kross. Da jeg vel iver og jeg har sett meg nere at hørte jeg nekka at han fyrer med, og da var det en kona som var fram, og da jeg var kommet fram og skulle tale, så sier hun, Svenning, du har et sangmøte, eller skipet for en sangmøte i julemann her og i Ebenezer, og det var 27. juli, vi hadde vært sangmøte i Ebenezer. Så sier han, han sier til at de som yngste at gjøre sitt liv til Jesus kunne rette hånden opp. Jeg vil ikke gjøre noe gjøre det, men jeg gjør det ikke. Men i kveld ønsker jeg at gjøre mitt liv over til Jesus. Og det hendte just det. Jeg hette kvelden slapp jeg at løye en kvinne kommer opp i ærene til Jesus. Hette det som det ønsker. Hette det som vi om. Hette det som møten er til. Øysene. Å løye mennesker til Jesus. Ønsker du å være frelster i kveld, kan du bli frelster. Og jeg sa løtene som jeg fikk løttene til Herren, jøgnene bøen. Fire egen av ødelen som var her. Hun skal mest ikke det. Nei, hun vil bli frelst. Vil du bli frelst i kveld, så kan du bli det.
vi at djeva det til Jesus. Du kan godt rette at en hånd opp i kveld. Ser man ikke vel hvis det men hvis ikke er så sitter det noe. Men altså, rett hånden opp i kveld, jeg kan be for der. Akkurat nå, min stand her. Vet ikke løye menneske til Jesus. Tøyne stolt. Kjøtter deiene ferner. Og kjøtter oppkjører løten. Og i kveld kan du gjøre det i Jesus. Er du ikke frelst i kveld? Så gjør det kjenne at du ikke er frelst. Jeg retter hånden opp i kveld. Skal jeg be for det? Ja. Ja, hvor ikke? Når skal det være? Hvis ikke nå. Hele løta, leale løta, Guds løta, trygg løta. Dette kom. Men jeg kan be til om at, eller høyde til, gjør at han har mulig at du bier en av sluttabøen sammen med meg. Hvis du bier og teker opp at du i setningen, så kan du gjøre det i Jesu jøgnenes lykkabøen. Og hvert vi er ved ødel, såmål. Vi tror eksisten samkomma, en tilbyggende samkomma, en god samkomma, savner her i kveld. Jeg ber av bådskapen av Jesus og dreier mennesker til Kristus. Skal du ikke ødel bare bia sammen? Ødel såmål, bare bia. Harst, øyne kjølen. La oss komme bia harst sammen, ødel såmål. Altså, takk opp at setningen etter meg. Brygge, kan du komme med, Brygge? Ja, det er. Hugsa om det her nå, så løtene her. Stunden er færre. Nå er løtan. Nå er løtan. Ja. Birgit, du visste ikke av her, men hun er alltid klar til det. Jeg hjelper. Evangelien. Birgit, nå blir jeg i setningen. Og så skal det så ta opp at det, og to løyer til at ta opp at det. Visby, ja, det er klart. Gå i god og himmelske feir. Gå i god og himmelske feir. Jeg takker deg for bådskapen jeg har hørt i kveld. Jeg takker deg for bådskapen som jeg har hørt i kveld. Takk for Jesus Kristus at du komst til frelsa syndere. Takk Jesus Kristus at du komst til frelsa syndere. Jeg er en syndere. Jeg er en syndere. Jeg ønsker å gjøre meg til tøyne kveld. Jeg ønsker å gjøre meg til tøyne kveld. Jeg trykker at du døyer for meg av Golgata. Jeg trykker at du døyer for meg av Golgata. At du døyer for mine synd. At du døyer for mine synd. Det er gjort det for deg i kveld. Det er gjort det for deg i kveld. Men takk at du sier. Takk at du sier. Han som kommer til min. Han som kommer til min. Skal jeg ikke køyre borster. Skal jeg ikke køyre borster. Jeg kommer til tøy nå. Jeg kommer til tøy nå. Og vet at du teker imot meg. Og jeg vet at du teker imot meg. Takk, Herre Jesus. Takk, Herre Jesus. Amen. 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 Takk for det, Birgit. Og det så at anker ikke stekker etter her i kveld, så det sjåvand ikke bare velkommen, men vil høyta at du må gjøre det. Nå. Sankor for nu er Sinja, Sanjo nummer 1122 og nødje sang på Guds folks, og i kærleika Jesus en kattlar. Den bådskapen som vi har hørt om nå. Det er en som heter Will Thompson som har gjort år og læ, Victor Danielsen har tøyt, og Susanna Vale har solrøttene.
så får det synge etter fela. Det var sangren Jesus gjør det et nytt liv. Sangren lyser øyla vel til inn i alt vi får. Et brukt inn i alt tar vi ta valgt å fylkes i Jesus. Han nummer 1033 og i nødvendig sang på Guds folks. Og Svenning, du måste orsaka ikke at det skapra. Arntalene. Vi, ja, Sinje Fela og Rikard for så enda, og Kaure synger sørste sangen. Ja, jeg skal for enda, og så har vi noen løsninger 18 år. Og det er godt at kunne ha bådskapen i kveld. Det var C.S. Lewis som sier ena for at ta ena det, tve slå av mennesken, de som God sier vi, være viljetøyen, og de som sier vi God, være viljetøyen. Overskriften jo var kjær til røyer at møte god og tøyen. En dag skulle alle mennesker møte god, utan mån til hver. Alle mennesker, og leser jo om menneskene, skulle en dag standa for gode, og så var en bøk laden opp, som heter Bøk Livsens. Og det som her utskriver er de som har tidlig mot Jesus som frelsere, og så stendt om de som ikke tok med som færre. Ja, fortapt. Og tror jeg det så alvarslitt som vi har hørt i kveld, er at jeg har så avgjørende at vi har hese lea løtene, så skulle vi via, og så har vi lysene at man går ferie. Takk for løtene kveld. Ta lea løtene hver og i bådskaperen ble kunngjørder. Evangeliet, det går ut om Jesus Kristus som gav seg selv for sin drokkere. Takk for det. Det som vi har hørt i Sandje og vittnesbord og tale. Sikna de som har lusta, og vi ber til atter om at du skal tale til hver enstakker som har hørt, til frelse for en som ikke kjenner til her. Sikna møtene som vera, og vi ber til om at du skal løye åkken hjemme kveld og eisene. I Jesu navn. Amen. Så skal jeg bare si fra at i kveld klokken 2 klokken 11 er oppe i hus, og til ungdom som skipper 4. Alle er velkommen, men heter Atla den unge. I morgen er kafé klokken 14 til 16. Familiekafé, alle er også velkommen her, men vi jobber da for familiekafé. Og så skal vi nå at trykspunktet i skrånene for badnamøte er kom skrøft 4, så badnamøte er sunnedagen klokken 12. Badnamøte sunnedagen er klokken 12 i Ebenezer. Og i Høtlene, årsaka. Badnamøte sunnedagen og i Høtlene her klokken 12. Og aller først, hinnemennene kjalt her etter er Bård, her som NTM, New Transmission, Emmaus, Bibelbrevskolen og Logos Bøkosølla er det så de er velkomne å vise til Bård i Østen. Takk for det. Og så synger Kaure.
Kåre synger at enda sangen av Trælbunna sal. Det er en sanger som Victor Danielsen har tøyt. Og det er en eldre sanger som står ut i 4 sangbøkene. Og sen ikke i Hesare. Og til Old Nicodemusen som gjør et nytt lær til enda sangen.